Ja, her står jeg med en rykende fersk røkalaks. Den er laget på smøla, og den er laget til... Ja, det er en ny svepover her, så kan vi se. Det er en Kristian Vikan, og så er det en Stian Lillehaug som... De har startet noe som heter for Smøla Salmon. Hva de har begynt med her, Kristian? Nei, har vi begynt med røkalaksproduksjon. Videreutviklet konseptet han Magna drev med. Satsa nå på lokale råvarer fra Smøla. Og du er med på dette, du og Stian. Du er nå hvor du driver nå i kokkeuniform i Kresalsund på Brasseriet, du. Men du har hyvet deg med litt, du også. Da lukta det god mat her. Ja, familien ringer og lyst til å dra i gang et sånt prosjekt, så må man bare hive seg på. Det er kjempespennende, yes. Så, vi har nå holdt på mye med rekadaks i familien, både fra bestefar og med faderen, da. Så det er kjempekjekt å kunne være med på et sånt prosjekt vi gjør. Og når Kristian tar ballen, så vet vi at det blir fortgang og pågang for å få til et bra produkt, så da er vi all in. Hva er det som er med på det her, Kristian? Smøla Salmon. Det er en Sindre Lillehaug, Thomas Lillehaug, Stian Lillehaug, og Martin Lillehaug og meg. Så fullt og Lillehaug pluss en Vikan, det blir bra. Jeg tror det er en bra kombinasjon. Hva er det vi skal helte hen, Stian, og lave til etter grønne dere? Nei, vi kommer til å bruke samme lokaler som faderen har brukt på Dyrnes. Helt klart. Vi begynner nå med røkalaks, så det her det blir jo ikke et mer smøla produkt enn det her. Nå står vi nå på Edøya, og fisken kommer fra Hestøya. Og vi kommer til å produsere til denne typen laks her, da, kun når vi får tilgang på det flotte råstoffet som vi får her ifra øya. Så nå har du siden her... Har ikke vært borte fra øya i mer enn maks et døgn, så det er vi stolt av. Da slapper vi at noe her fjell på Hitra og Frøya da, Kristian. Ja, og så nå vil vi nå stå på Snadderfestivalen da, første helga i juli og særen der. Likens blir det også mulig å få tak i fra 1. juli her på visningssenteret for avbruk på Gurisenteret. Og så er det rykter om at det kanskje går an å bestille på nettet, og det er noe vinner, da kan vi sette deg hjem da, og så trykk på enter, og så får vi en laks, vi kan. Ja, vi er ikke helt der ennå, men vi samarbeider med Apache nå, og prøver å få opp et konsept der vi kan levere på nettbestilling da. Og så bli ferdig med layouten og logoen som skal brukes. Vi tror det er viktig å ha noe som skjøler seg ut, og som er helt proft på den fronten da. For noe likere enn en skikkelig smøla-laks laget på smøla til unge gutter fra smøla, det går ikke an å få til. Nei, jeg er ute og tror på produktet her, og vi er spent på hvordan det kommer til å være starten her nå med Snadderfestivalen i Kristiansund, og vi gleder oss til å komme inn dit med produktet. Og vi gleder oss vi også. Dette her, folket, dette her blir kjempegreier, det er jeg helt sikker på.